Ja, her i denne delen av kurset så fortsetter vi med den grafen som vi hadde tidligere. Vi skrev inn funksjonsuttrykket y er lik 2x her nede i det inntastningsfeltet. Da fikk vi bare en svart linje som visste hvor grafen gikk. For å endre på innstillingene så trykker man da på pila her, høyreklikk opp på linja og velger egenskaper. Og da kan man få visst farge. Og når man trykker på verdi, vis navn verdi her, så får man opp funksjonsuttrykket som du ser står ved siden av grafen der. Det vi nå skal se på er det som kalles for en verditabell. For i GeoGebra kan du også vise verditabeller til grafer. Det virker jo litt som bakvendtland når jeg sier at du skal lage verditabellen etter at du har tegnet grafen. Så det ligner jo ikke så mye på sånn som du jobber når du jobber for hånd med blyant og papir. Du får kanskje oppgitt et funksjonsuttrykk, og så må du lage verditabellen. Så må du sette opp koordinater i koordinatsystemet, altså tallpar, punkter her. Og så bruker du linealen til å streke opp grafen. Så GeoGebra virker da litt som bakvendtland i forhold til sånn som du jobber for hånd. Men for å få vist denne verditabellen, så går vi opp på vis her oppe. Og så trykker du på regneark der. Og da får du opp noe som ligner på et regneark til venstre i GeoGebra her. Jeg skal flytte den her litt så det er lettere å se. Og det er jo celler i det regnearket, akkurat som i Excel, som du kanskje har vært borti før. Og hver celle har sitt navn. Det der er da celle A1. Her er celle A13, der er celle B3, der er celle C11 og så videre. Så hvis du går helt øverst oppe der, så er du oppe i celle A1. Og der vil jeg at du skal skrive x-verdi. x-verdi. Vi skriver bare rett inn der. Sånn, trykk enter. Og ved siden av den, altså i celle B1, så skriver du y-verdi. y-verdi. Sånn. Og x-verdien, det er jo da den uavhengige variabelen. Der kan du putte inn hva slags verdier du vil. Men for enkelhets skyld her, så putter vi inn først verdien 0 for x. Og så fortsetter vi med 1. Så kan vi jo fortsette å skrive 2, 3, 4 og så videre ned igjen her, men vi kan gjøre det som også er mulig i Excel. Merke de der to cellene. Legg merke til at jeg merker de her to cellene. Og da får du opp et sånn ja, lyseblått felt, og så ser du at det er jo en firkant rundt det her, og så er det en bitte liten firkant nederst til høyre i det du har merket, og den vil jeg at du beveger musa over, og så trekker du nedover til du kommer til celle 12. Sånn. Da ser du at GeoGebra fylte inn tallene fra 2 til og med 10 ned gjennom her. Vi kan se på det igjen. Jeg skal slette de der verdiene. Dit og stell. Så nå ser du at det står 0 og 1. Da merker jeg den der. Merker de to cellene der, så tar jeg og går over den lille firkanten, så trekker jeg den nedover til 12. Og da legger GeoGebra selv inn verdiene, sånn at jeg har da x-verdiene fra 0 til og med 10. Ok. Så skal vi få GeoGebra til å regne ut hva y-verdien blir. Og akkurat sånn som i Excel, så starter en sånn formel som du må skrive inn der for grafen, y med er lik. Så du skriver først, trykk først inn er lik. Og funksjonsuttrykket var jo 2x, så du får 2. Og så gangetegnet er likedan som i Excel. Du trykker på shift, den lille pila. Og så trykker du på stjerna. Den står ved siden av enter-tasten på tastaturet. Beklager, jeg var litt for sen der. Vi skal ta det på nytt. Jeg skrev er lik 2, og så skift stjerne.
Og så må jeg trykke på den cella der den verdien står som skal være for x. Og den er der. Og da vil det stå i celle B2 er lik 2, og så er det sånn stjerne som betyr gange. Og så navnet på den cella jeg skal gange med 2. Altså den her cella. Og i den står det 0. Så det her blir da 2 ganger 0. Og når jeg trykker enter så får jeg svaret på det. Det er 0. Så hvis du nå går opp i celle B2 igjen, så ser du at den blir merket når du trykker på den. Og at det dukker opp en liten firkant nede til høyre også der. Jeg vil at du tar fatt i den firkanten med musa, og så trekker nedover til du kommer til den cella som står ved siden av 10 der. Og så slipper du. Og da ser du at GeoGebra har regnet ut hva y blir når x er 1. Når x er lik 1, så er y lik 2 her. Når x er lik 2, så er y lik 4, og så videre opp igjennom her. Så der har du verditabellen. Den verditabellen kan da lages på den måten. Da kunne jeg ha startet med minus 1, minus 2 eller minus 3 her oppe på x-en, og så fått inn de y-verdiene som det var snakk om, bare skrive inn sånn som her. Men vi skal også få merket av de der punktene på grafen her. Så det skal se ut nesten som du har tegnet den grafen for hånd. Så hvis jeg nå går opp i denne cella A2, trykker museknappen ned inn i den, og så trekker ut et område sånn, sånn at jeg merker begge de der to kolonnene. De som står under x-verdi og y-verdi. Så har du da merket det området. Det er ikke høyre klikk på musa inni her. For det som skjer da, det er det at da forsvinner merkingen. Og hvis det skjer, så må du gå og merke på nytt igjen. Så merk området. Og så går du inn over det området, og så høyre klikk du på musa. Og da får du opp en hurtigmeny også der. Og der står det lag. Og i denne laggreia så finner du en ny hurtigmeny. Og der vil jeg at du skal velge liste med punkt. Du kan ikke se det på opptaket her. Men sånn, når jeg først merker de her, så høyreklikker opp på her og trykker på lag, så står det liste med punkt. Nå ser du i hvert fall litt bedre enn i sted. Så når jeg trykker inn den, så skjer det her. Så ser du at det dukker opp punkter på grafen her borte, som stemmer med de tallparene som er inni her. Når x er lik 0, så er y lik 0 der. Når x er lik 2, er 1, så er y lik 2 der. Og så videre, nedover. Her, og tilsvarende oppover langs grafen. Hvis jeg tar oss og zoomer inn og ut på grafen her, så ser du at de punktene de ligger på grafen her. Jeg zoomer nå inn og ut ved å bruke musehjulet. Høyreklikk, standardvisning. Jeg får ikke til å få vist standardvisning. Ok, da tar vi bort visningen av det her regnearket. Jeg klikker det bare bort. Sånn. Høyreklikk, standardvisning. Så går den tilbake dit igjen. Så går jeg dit opp, og så flytter jeg litt på det her området, sånn at det området som jeg er interessert i, kan si fra der y-aksen er, og så litt utover, det kommer frem. Og så trykker jeg igjen på vis regneark. Da ser du at de der tingene som jeg hadde lagt inn i regneark i sted, de er fortsatt der. Så nå har vi fått vist punkter på grafen som ligner på de punktene man avsetter når man tegner en graf på papiret. Men jeg vil at vi skal gjøre enda mer enn det. Og det du gjør da, det er å ta bort visningen av det her regnearket. Sånn, først. Og så går du på pilen her oppe. Og så tar du også trykket her, sånn at du får merket grafen der de punktene ligger. Sånn at du ser at det
trekke ut her. Jeg kan gjøre det igjen. Sånn, nå er ikke, de punktene er ganske små nå. Hvis jeg trekker ut et område her, sånn, for å merke de punktene, så ser du at punktene blir bittelitt større. Og det betyr at de punktene er merket. Så hvis jeg nå går over et av de punktene, og høyreklikk, nei, det ble feil, sorry. Prøv på nytt, gjør sånn. Egenskaper. Og så går vi på, får vi opp noe som ligner på det som vi jobbet med i forrige lille snutt her. Så nå trykk på vis navn, og så vis verdi på den. Så ser du at koordinatene, tallparene til hvert av punktene, dukker opp ved siden av punktet. Når jeg bare trykte på vis navn, så ser du bare at det dukker opp noen bokstaver, og det sier oss ikke så mye. Så det jeg vil at du skal gjøre også der, det at du trykker på vis verdi. Da får du opp tallparene, koordinatene til punktene som ligger på grafen. 0,0, 1,2, 2,4, 3,6, 4,8. Da har du fått vist de tingene på grafen, som du kanskje ellers ville ha merket av, hvis du hadde tegnet en sånn graf. Så kan du få vist punkter på grafen som ligner på det du gjør når du tegner for hånd. Ok. Nå går du da på vis igjen, og så trykker du på regnmark. Ok. Så det vi har nå da, det er grafen til en funksjon som heter y er lik 2x. Og vi har punkter på den grafen som er markert. Markert punkter på grafen. Og hvert av de punktene ved siden av dem, så står det tallparet som stemmer med det punktet der. Og det var det jeg ville at du skulle lære deg i denne lille videosnutten. Okay.